Adobe Bridge er en applikasjon som enkelt lar deg håndtere, organisere og systematisere dine digitale filer i et smart mediebibliotek. Det er spesielt egnet for deg som enten jobber som fotograf, eller har fotografering som hobby. Men det passer også for deg som jobber som grafisk designer, tredeanimatør eller videoprodusent. Adobe Bridge gjør det enkelt for deg å hente bilder eller video direkte fra ditt kamera. Du kan enkelt legge til din personlige kontaktinformasjon til bildene som blir importert, slik at det blir enkelt for andre å kontakte deg hvis du ønsker å lisensiere noe av ditt arbeid. Når ditt mediebibliotek har vokst seg stort, vil Adobe Bridge virkelig begynne å skinne. Med Adobe Bridge sitt innebygde filtreringsverktøy kan du enkelt og effektivt finne de filene du er på jakt etter. Du kan enkelt vise bildene dine gjennom en profesjonell bildeframviser eller utvikle et digitalt bildegalleri som du kan gi til kunder eller laste opp i Internett. Mulighetene er mange. Setter du alle disse funksjonene sammen, har du et svært solid og nyttig program. Mitt navn er Espen Faugstad, og på vegne av utdannet.no ønsker jeg deg velkommen til innføring i Adobe Bridge CS6.